Borte! Har du tid en prat? Ja. Hva skal du i høst? Jeg jobber. Kan du bare synge litt til meg nå, Marte? Hvorfor skal jeg synge til deg? Men Marte! Jeg prater! Jeg ser jo at du holder noe hemmelig for meg! Hva mener du, Tette? Du vet godt hva jeg mener. Altså, bare fordi jeg meldte meg på farmen i 2014 og fikk nei. Har du noe favorittdyr? Hun. Ja, det har jeg aldri. Altså, hva med sånn typ fisk eller moskus? Hva er det med saken der? Jeg er glad i fisking, ja. Altså, sånn glad i fisk? Ja. Ikke glad i fisk, jeg elsker å fiske, det er noe helt annet. Ok. Du driver å fiske veldig nå. Vennene dine kaller deg vel for et monster på kjøkkenet? Monster på kjøkkenet? Ja, de kaller meg monster på kjøkkenet. De kaller meg monster på NAV også, liksom. Det... Jeg trenger noen tips til å bli en like god programleder som deg. Du er jo som en slags professor innenfor programledelse. Ja. Hørte at du sier det. Norsk TV's Tutankhamon. Ja, meg. Ja. Er ikke det en mumie? Er du, eller er du ikke med i Maskorama i år? Klikka for deg, jeg sitter ved siden av deg, panelet. Har du glemt meg? Fann, hvor mange fingre er dette her? Fem. Det er jo en viss logikk i det, du kan ikke bare hoppe frem og tilbake. Og så spør du om jeg er inne i maska? Ja. Ja? Ja, men... Du må skjerpe deg, du må gå til fastlegen. Ja, men det er alltid mulig i Maskorama. Skjerp deg! Skjerp deg! Du er syk! Du er syk!